har vi gleden av å ønske hjertelig velkommen til denne Hu og Hei-sendingen. Det er altså et redigert opptak dere får se nå, men vi understreker at kommenteringen er live. Vi er altså inne her fra studenterhytta i Bymarka i Trondheim til denne tradisjonsrike konkurransen Hu og Hei. Aller først så skal vi høre hva reporter Harry Loksinger fikk ut av løpsleder for cirka en drøy halvtime siden. Ja, da ønsker jeg hjertelig velkommen til Hu og Hei og Gampeløpet. Jeg står her med løpslederen. Klokka begynner å nærme seg ni, gjør den ikke det? Ti på ni. Hvordan har det gått så langt, og hvordan ser du på dagen, Mathias? Nei, det, til nå så har det vært litt stress med å få organisert ting, få aktivisert folk, men vi tar det en tunis-style og kjører litt improvisasjon, og nå begynner det å ordne seg. Ja. Jeg regner med at folk er forberedt på at det er jo Hu og Hei-style. Det skal jo gå litt... Det skal ikke gå på skinner. Jo da, men nei, det var jo bare den... Det var en veteran som ikke hadde fått med seg at starten hadde gått. Ja, det stemmer. Vi tar ikke på oss noe skyld der. Nei. Hva tror du... Hva kan du forvente av dagen, Mathias? Har du sett noe på startlisten og favorittene? Vet du om Ulf skal løpe, for eksempel? Hørt noen rykter om at han kanskje ikke skulle... Men han vant altså snuskeløpet i fjor. Det er jo en sterk løper det. Tror du han er favoritt for seieren? Han vant i går, ja. Ja, snuskeløpet ja, i går, var det ikke det? Stemmer det. Han er nok favoritten. Ja. Ulf fortsatt inngår, og så har du Jon som kommer som en god utfordrer. Ja. Jon Kanon altså, er hett tips. Og av damene, hvem har vi trua på der? Det må være Maren, har jeg nok, det er den jeg mest trua på. Ja. Maren Jansen-Averstad, hun vet, jeg har hørt innsidetips om at hun har trent godt i det siste, så hun er nok. Hun har rett og slett lyst til å vinne. Ja, ja, men det høres bra ut, Mathias. Du ønsker deg lykke til med arrangementet. Takk for det. Det var altså Mathias Stensland Vinnevold. Vi gjør oss nå klar til start i ungdomsklassene, og deretter start i selve Hu og Hei Gampeløpet, da halv ti. Stemmer ikke det? Jaktstarten går halv ti. Det stemmer. Ja. Ja, det var Mathias Stensland Vinnevold altså for en drøy halvtime siden. Nå er vi klare til jaktstarten i årets Hu og Hei. Det er 10 sekunder igjen til Ulf fortsatt inngår løper ut først, i og med at han var best på snuskeløpet, Morten. Ja, det er det som er så spennende. Der ser vi starten går, og det er det som er så gøy med denne multisportkonkurransen, Hu og Hei. At her er det virkelig ikke avgjort, selv om man starter med et lite forsprang. Vi hørte jo Mathias der snakke om Ulf, han snakket også om trollmannen fra Os. Personlig tror jeg nok at Ulf, han har ikke den fleskefaktoren som ofte trengs da for å gjøre det bra i Hu og Hei. Du tenker på lagrene altså? Jeg tenker på lagrene. Trollmannen fra Os, han er jo oppvokst på himmelaget av mjølk, så dette her, tenker jeg, dette holder langt hvertfall. Ja, han går ut nå 41 sekunder bak Ulf, og sa jo selv at han kommer til å gjøre det han kan for å ta igjen disse sekundene så tidlig som mulig, for at de kan løpe sammen resten av løpet. Ja, og vi ser her nå at løperne, de tegner av førsteposten. Det er jo veldig typisk for Hu og Hei, dette at man tegner av hver post. Ja, ikke sant? Så man vet ikke hvor neste post ligger før man kommer til den foregående posten. Altså. Ja, og her ser vi også Dag Lofthus, en ung lovende junior dette fra Hamar. Det blir spennende å se hva han kan gjøre i dag. Det er jo et langt løp, han er en ung kropp. Spørs om han har fått inn alle timene som trengs enda, men... Han går i hvert fall offensivt til verks, ja. Uten drikke og sjokolade. Ja, ung blod inn i rekkene her altså, og Makka er i gang. Han har også gått ut hardt før konkurransen i dag og sagt at han skal fullføre topp 5. Her ser vi første post, ligger rett sør for Franslysja, og løperne løper over Høghaugen og ned mot Haramyra, et kjent turmål på skituren i Bymarka. Det er det, men her ser jeg faktisk Ståle, han velger å dra rett ut venstre. Hva er dette da, Ståle? Ser som det ellers er fint nå, men det er jo klassisk det. Ja, skal vi høre litt med Jon hva han har å si? 41 sekunder bak Ulf. Hva blir taktikken for løpet i dag? Nei, det må jo... Bare ved å prøve å komme opp til Ulf så fort som mulig, og så ta det derfra. Ja. Jeg regner med at vi kommer til å springe sammen en god stund, og så blir det den som er spreket som tar det. Når du sier vi, hvem regner du med at klinga eller består av? Ja, Ulf, og jeg regner med at typer som Dag, og ja. Det kan hende noen enda lenger bak, og
Ja, altså, jeg kan si Øystein Haug starter da 3 sekunder bak Dagen, og Erik Gustafsson 13 sekunder bak det. Og Ståle 15 sekunder bak det. En Dag sa her for litt siden at han skulle forsøke å ta igjen deg i starten, sånn at dere kunne ta igjen Ulf sammen. Er det noe du kanskje kan tenke på til første post, at du lar han komme opp først og så kjøre sammen, eller kjører du bare hardt for å ta igjen Ulf? Nei, jeg tar det som det kommer, og jeg regner med at han kommer opp ganske tidlig, han også. Og så får vi se hvem Ståle, en litt sånn hard starter, da. Han tar det der veldig fort. Ja. Erik Gustafsson er kanskje litt mer slow starter, ja, men vi får se, det blir artig. Nå har vi hovedpersonen selv her inne i studio. Ulf, kan vi få en kort kommentar? Du vant snuskeløpet i går, og går ut først med en ganske behagelig luke, 41 sekunder. Hva blir taktikken fra start? Blir det å kjøre hardt, eller blir det å vente på at klinga tar igjen? Kommer ikke til å gå veldig hardt ut, men ja, man skal få jobb litt for å ta meg inn. Men det blir alt blir relativt kanskje på hu og hei. Det er ikke noe vits å åpne sprenghardt når det er 32 kilometer gjennom, eller skal ikke si lengden, jeg vet ikke akkurat hvordan vannet er, men det er i hvert fall en hjertsinfaktor på 0,87 hørte jeg, så da er det ikke noe vits å sprenge åpne i hvert fall da. Men hva blir taktikken for løpet? Nei, jeg synes det bedre å springe i klinge, egentlig. Ja. Så det tungt å springe 4,5 timer alene. Ja. Så det ser jeg ikke på som så veldig aktuelt. Nei. Så jeg håper egentlig at det kommer sammen. Så, ja, klarer vi å holde bra tempo sammen, og så får vi prøve på den på slutten. Mm. Hvor stort regner du med at klinga blir? Jeg har ikke sett veldig på startlista, men... Nei, der, jeg kan si Erik Gustafsson starter 1 minutt og 13 bak. Da har du 5 løpere innenfor 1 minutt, da. Ja, og han er jo en... Han har gått ut hardt. Ja, han har trent hardt på det her, jeg har hørt rykte om. Ja. Bare trening av 5 timer, så da... Han kommer nok garantert opp der. Ja. Så det er fort 5 stykker. Ja, nettopp. En klinge på 5. Ja, men da ønsker jeg lykke til. For å ha det gøy. Takk. Det var Ulf Horseth Ingaard, altså. Mulig favoritt for seieren i dag. Vi får se. Ja, og mens vi får disse flotte oversiktsbildene da, fra startområdet, så så vi jo faktisk at Ulf hadde sleiva litt grann når han skulle over til stien, mens Jon så til å gå bra. Ja, de nærmer seg nå altså første post, mens nå fellesstarten, 15 minutter bak, de gjør seg klare til å legge ut på denne harde konkurransen de også. Ja, her er det jo virkelig litt av hvert som jo understreker denne multisportkonkurransen hu og hei faktisk er. Altså det er gamle, det er unge, noen er sykkel, noen velger å løpe i shorts, det er liksom du har alt. Ja, jeg har hørt rykter om at det var en som spurte om hvordan man brukte kompasset nå for bare kort tid siden. Så det er klart at her har man både eksperter og de som aldri har løpt for en del kjøpt. Ja, og vi er jo også så heldig at vi har en lite headcam på Norgesmester i nattorientering av året, Torgeir Nørbæk. Ja. Han skal i dag ifølge seg selv ta det litt rolig, og det starter jo pent og pyntelig, men vi får se om ikke han... Se på disse bildene, Morten, her er starten i gang. Ja, dette er jo da nydelig. Der ser vi altså studenterhytta ned til venstre, og vinterbane øverst i bildekanten. Det stemmer, og vintervannsbilen er rett før det, og løperne skal nok... krysse lysløpene da sør for Vintervannsmyra. Ja, og jeg må jo si meg av personlig erfaring, Vintervannsmyra er kanskje den fineste myra i Trondheim. Mm. Her ser vi Torgeir avanserer litt i feltet. Vi håper hans kompanjonger også holder seg tett i nærheten. Det ser jeg her at det blir jo fort... det er jo mange som skal ut på litt, så det blir litt køløpning i starten. Ja, og her ser vi da at alle velger den store stien. Personlig ville jeg nok bare dunka på retten. Oi, nå skal vi over til første post her, dere. Nå skal vi over til første post, det må bli spennende å se. Det er jo... kommer først i første post. Veldig diffus første post, men her kommer Ulf i stor fart inn fra høyre og spiker posten. Han har nok ikke tatt det rolig her nå til første post, Morten. Nei, han så lett og fin til steg, og husker du altså at trollmannen fra O startet 41 sekunder bak, så blir det spennende å se. Ja. Ulf hadde jo en liten sleiv. Over til stien, da kanskje er det håp for Jon å se han ut av posten, altså. Nettopp, det er, ja, vanligvis av erfaring så er det ca. 30 sekunder de bruker i posten på å liksom tegne neste strekk og spise litt sjokolade, komme seg i gang og se på veivalg på neste post. Det er jo veldig lange strekk her nå, vi kan jo røpe at løperne skal nå sør i Leinsamarka. Her ser vi... Her ser vi, nå kommer Jon litt bak, men han ser som han går litt nett der, går han litt for langt til venstre. Ja, det er mulig at han råkket bort. Ja, vi så jo også at Dag var jo virkelig ute på bærtur. Han er jo helt feil vei. De løper ikke har kommet seg ut av starten enda, det er noen som skal
gjøre sin siste forberedelse. Ja, men jeg er enig, jeg så Dag også var på vei nordover på stien der. Ja, han med. Det er ikke godt å si, og nå ser vi at klokka tikker, det har gått et minutt, og det er ingen grunn til at Jon skulle tape noe til Ulf, middagen var på en liten snur der, som vi så sist. Ja, dette er nok et resultat av den lille sleiven han hadde der nå. Det blir spennende å se. Ja, da husker vi altså at det var ikke langt ned til de som jagde bak Jon. Skal begynne å snakke om kanskje en Dag. Nei, Dag kommer da ikke først, men kanskje en Makka kommer. Her kommer den. Det er Ståle! Leder av NTNU, jeg tenker Ståle går hardt i starten. Husker jo Jon sa det, Ståle er startras. Det blir spennende å se. Og så her har vi en veldig interessant løper. Kombinert løper Tommy Schmid. Også kjent. Her har vi Makka også. Og dem har dannet seg en veldig fin klinge på tre her nå, har jo da alle muligheter for å ta igjen, jobbe sammen og ta igjen Ulf nå bort mot andre post. Ja, og der så vi også at Ståle var ekstremt rask på posten. Skal vi tro at han hadde tegnet den posten fra før på et gammelt kart? Det er jo lov å spekulere. Her kommer også Øystein Haug da, ikke langt bak. Hvis han er rask nå, så kan han ta inn den neste klinga. Ja, 1.55 bak Ulf og bare et lite minutt bak Ståle og den klinga der. Ja, og vi kan jo ikke unngå å kommentere disse nydelige bildene fra Bymarka på vei mot første post, det sa altså, med Torgeir Nøbøk. Helt enig. Når jeg sa ett minutt i sted, så var det et halvt minutt opp til klinga der med... Og her kommer Kjetil inn mot første post, passerer som nummer 6. Og sammen med Klaus, ja. Og der kommer altså Jon inn bakveien, dere. Der kommer Jon, klassisk trollmann-triks dette. Ta bakveien inn i posten, han har altså tatt nesten to minutter. Her ser vi hva Jon har gjort. Han er altså alt for langt sør-øst. Og på feil kolle, og så tilbake igjen. Vi Dag også er på vei inn i posten. Ja, det altså, disse to løperne har altså bommet ganske mye til å være en første post. Det er et diffust område, men det er ikke så vanskelig. Ja. Ja, hva tenker du om den starten Jon har fått nå, Morten? Nei, dette er jo klart, der kommer også Dag inn i bildet, ser vi. Det er jo ikke ideell start, men nå er det en fin klynge her, og det er et langt løp, så jeg vil ikke være bekymret enda. Her ser vi altså terrenget inn mot første post, det er diffust, det er vanskelig, og det er ikke rart at det går litt tid, og det er vanskelig å holde retningen her når du hele tiden må endre kurs i tett busj. Ja, og her ser vi også da at løperen foran Torgeir har holdt å løpe i shorts for anledningen, det er ganske barskt valg. Jeg lurer på om jeg ser en fin skjorte på den også, det er litt sånn speiderstil over det, det er veldig fint, det er... Men kan jo bli litt tungt etter hvert da. Ja. Det vi fører også så, mens Vegard kommer inn i posten her, var at Stenrud, han var med i den fine gjengen, og vi snakket om dette med spekkfaktor i sted. Stenrud, han har en ganske brukbar spekkfaktor, så vi vil nok forvente at han blir sterkere og sterkere utover løpet. Ja. Her kommer også hovedklinga inn mot første post. Det er Anders Bredesen som har tatt teten i den. Og da tenker jeg at det skal bli nok av folk i posten. Ja, der løper Rasmus ut. Han var jo første fra fellestarten. Ja, han var kanskje før Anders, ja. Ja, han var rett før Anders. Ja. Men her ser vi også da Torgeir har kommet til posten, og nå begynner virkelig å bli mye folk der. Ja, hva tror du om dette strekket, Morten? Et veldig langt strekk helt til Leinstrandmarka. Og du ser løperne velger å løpe øst for Skjelbreia, ja, men Ulf drar den litt mer rett på variant, men Ståle løper rundt på sti hele veien. Ja, og det er også her mulighet til å løpe på østsida Store Leirsjøen. Jeg tror det beste er nok å løpe på vestsida, og veivalget til Ståle er nok meget bra. Der ser du han plukket altså 1 minutt og 20 sekunder på Ulf på det veivalget der. En ting som er helt sikkert er at Torgeir nok skal innom den Torgeirstusetra, så han tar nok det vestre veivalget der. Det er nok ganske bankers, og her ser vi også da løperne inn i hjertet. Er det andre post? Er det tredje post? Det er nok tredje oppe på hoksten på tredje post. Ja, og der var altså Ståle... Var det Ståle som kom alene der? Vi har litt tekniske problemer her i tredje post, men det var Ståle som... Han er nok sammen med klinga. Ja. Det er nok sammen nå Ståle... Dag også, da er det nok, blitt en storklinge. Ja, det er en storklinge der, men da tenker jeg Ulf er der, og skulle heller ikke forundre meg om Jon nå ligger i den klingen. Ja, Stenrud, Kjetil er nok også den. Ja, og der var vi da litt lenger bak i klinga. Her kommer Makka. Her kommer to ganger Fredrik og Roar Skulbørstad. Ja, da begynner vi å bli litt lenger bak. Det går fort her nå, da begynner vi å bli litt lenger bak i felt, tenker jeg. Her kommer Vegard Blomstedt. Han har nok vært bort på en bom. Ja, det er jo... Dette hokseltet står jo ikke på kartet, og det er fort gjort å bli lurt i det området her. Selv om man ser posten langt unna, så er det ikke gitt at man kommer inn i det fine hokstestrekket da. Men nå er vi altså videre på fjerdeposten der. Ja, nå blir det spennende. Hvem kommer først inn i fjerdeposten? De var en stor klynge i tredje. Nå får vi se. Her ser vi venter nå. Kamera ligger og venter. Det er vel Eirik Kamstrup Hovind som her er ute i skogen med kamera. Og der kommer førstemann. Hvem er dette da? Og det er en frodrakt, ser det ut som.
Ja, det det. Det det må være Øystein Haug. Ja. Og dette ser jo ikke dere kjære TV-serier, men Øystein Haug, han har, se her på monitoren min, valgt å gå rundt til høyre, mens de andre har valgt et mer rett påveivalg. Ja. Øystein har altså da brukt sti, som jo er raskere og antagelig spart i krefter, selv om han setter seg ned, tydelig sliten, men her ser vi veivalget da. Han går rett ut forbi Bjørkjøna, og skal antageligvis da ut enten opp Langdalen, eller ut, nei, opp Langdalen da, og ut på stien og inn bakveien. Det vil Ståle også ha gått solo. Klassisk Ståle dette. Ståle nekter jo å løpe med andre, og her kommer faktisk nevnte Ståle. Her har han altså fått litt uke, men har tapt ganske mye til Øystein, halvannet minutt. Det ble for øvrig TV-serien, jeg merkte den internasjonale profilen på TV-sendingen her. Det er ikke noe æ, ø og i dette programmet, det opererer vi ikke med. Det blir spennende å se da om... Hva velger Ståle nå? Hva tenker du lurt taktisk nå for dette langstrekket her nå, når han vet at han ikke er langt foran neste klinge? Og løpe ut nå alene før langstrekket kan jo være skjebnesvangert. Ja, jeg ser jo at de andre er ikke langt bak, men altså det, spør du meg, Ståle burde jo helt klart vente, men ja. Ståle kommer nok til å kjøre sitt eget løp, kjenner han rett. Eller her ser du som han setter seg ned og venter litt da. Han er fornøyd med... Kanskje han er smart. Men ja, det er som Jon sa, at Ståle er en starttrakspyr, så han er nok veldig gira på å komme i gang, men nå, akkurat nå tror jeg han gjør smart. Ja, og her ser vi jo, her kommer Ulf, her kommer Kjetil Okna, vær selvfølgelig der, og også Dag Lofthus. Og der kommer nevnte Spekkerud bak i bildet faktisk. Det blir spennende å se, han har jo for anledningen på seg 2x2-kausa. Det er for å hindre da denne krampen i leggen som jo kommer fort. Du tør å kalle han Spekkerud altså? Ja, absolutt, absolutt. Hvis du ser på for eksempel han Jon som kommer i bakgrunnen. Ja, jeg bekymrer for Jon der, men han kom seg inn fra skogen. Og nå er det et veldig interessant veivalg. Ja. Det er et langstrekk bort til femte på baksida av Bosperheia. Ja. Hvor man, altså, det desidert verste veivalget er nok å løpe ned på veien. Det gjør det nok ikke, for det gir mye stigning inn i posten, men det er noen fine trasévalg litt til høyre og bortover mot Storheia der, hvor de kan virkelig... Vi skal spørre produser her nå om man kan få opp kartet til femte post, det ville vært veldig fint. Der får vi det. Og da ser vi altså, den ligger rett under Bosperheia, hvor de faktisk også skal på runde 2 oppe på Bosperheia, men jeg ser jo også at de går rett på. Jeg vil si at man egentlig har tre veivalg på dette strekket her. Du har høyre for Storheia og inn mot Kvistingen, og så rundt over toppen Bosperheia, eller å dra venstre ned på vei, eller en noe mer rett på variant da. Ja, og hva tror du lønner seg der, Harry? Nei, det er vanskelig å si, men tidligere UA her har vist at en rett på variant har vært bra, eventuelt høyre. Å gå venstre blir mye stigning, sånn som Øystein gjør nå. Det kan lønne seg dersom du går fin i riktig stråket, men ofte råper du bort i en veldig bratt stigning der du taper mye tid. Ja, og her ser vi også da klynga med blant annet Ulf. De går ut høyre, og det er dette som er problemet. Ja, her ser vi dem oppe på Bosperheia. Se disse bildene, folkens. Hvor fint det er oppe på Bosperheia. Ja, det er mye. Her ser vi klynga holder seg sammen, mens jeg synes de mangler ikke de en Ståle da. Har Ståle nok en gang voldt på solo? Jo, her er det blitt til tre. Ulf, Kristian, Jon har også gått sammen. Og her ser vi et problem med å gå ensom i front. At man da mister klinga når man gjør et eget veivalg som kanskje ikke er det beste. Og her ser vi at han har tatt mye, og Ståle har tatt overraskende mye. Ja, men Dag og Kjetil også har måttet slutte. Tror du det har blitt kjørt hardt opp mot Bosperheia her? Det har nok det, men så mye som Ståle hadde tatt, det er nok ikke bare på grunn av fysikken. For å si det sånn, her har nok Ståle vært på et lite solokjør nok en gang. Han klarer jo ikke å selvvalgt vei i ukjent terreng. Det er Ståles slagord. Nå får vi se da hva de gjør videre til sjette post. Det er jo, jeg vil si det er to muligheter her. Du kan ta en rett på variant, eller du kan gå via vintervannet faktisk og få baksida opp. Jeg vil si at du også kan nedom Tømmerdalen nesten. Ja, faktisk. Bakken, så du har vel egentlig tre varianter her. Ja. Og nå er det jo kommet såpass langt, nå har den løperen samtidig i 2 timer. Begynner antageligvis å bli litt fysende på å spare litt høyde, så det blir spennende å se hva de gjør, men jeg tror nok disse tre vil holde sammen, i hvert fall en liten stund nå. Ja, nettopp. Her ser vi hvordan terrenget er her oppe i Snøfjellet. Det er ganske lettløpt og fint, og god oversikt her oppe på Bosperheia. Ja, vi ser det. De holder seg i det gule området her da, på kartet. Der ser vi også Kjetil og Dag. Kommer inn akkurat når løperne passerer ut, så de ligger jo nå halvannet minutt bak. Ja, og dette er absolutt ikke kjørt, og det her er noe de ser jo løperne nå over lange distanser. Og der falt Dag i myra, faktisk. Men 2 minutter, Morten, det er ikke mye i huet her. Det er ikke mye i huet her, det er en litt lengre sjokoladestopp, som jeg pleier å si. Det er jo sjokolade som kjent på posten her. Hvis det først, der ser vi for øvrig en glisende torg her.
Og ikke full så blid var det Nikolai som var med han på slet, det må han tro. Ja, tror du. Nikolai Knudson heter altså. Tidligere storløperen i langesporet, juniorløper. De er altså opp på vei opp mot Bosberg, ja, mens Kjetil og Dag er i posten allerede. Går og studerer kvartet, og da vil vi forvente at også snart Øystein og Ståle skal komme inn mot posten. De burde være med noe. Speider etter Øystein nå til høyre i bildeskjermen. Og der ser jeg en løper, det er Øystein. Ja. Der kommer han altså tapt... Fire, tenker jeg han har tapt rundt 4 minutter. Nei, han var jo foran 5,5 minutter han tapt. Ja. Og mens vi ser at da Kjetil og Dag forlater posten. Mm. Kjetil har jo dette myrsteget som disse trønderne har, så det blir spennende å se hva han kan gjøre utover i løpet nå. Han har vel knapt kommet i gang. Her ser vi Øystein passerer 3,34 bak, halvannet minutt bak Dag og Kjetil. Det er jo håp om at han kan ta igjen de nå med en rask postpassering og være likt med de inn mot runding da. De skal jo innom studenterhytta før de skal ut på neste runde. De skal jo det, og vi må jo også legge til her at kamera ljuger nok litt. Det er nok litt brattvende ser ut som, for vi ser at løperne går stort sett i motbakkene da. Men vi så her at Jon, Stenerud og Ulf, de løp på samme område som Dag og Kjetil gikk, så det kan tenkes at Kjetil og Dag har begynt å få det. Her kommer to ganger Fredrik og Roar Skuldbørstad inn i posten, og de har holdt veldig fint driv her. Og her har vi første dame også. Første dame, og det er ikke Maren, det er Gøril, tett etterfullt av Johanne. Disse jentene har jo da bare en runde, så de begynner faktisk å nærme seg mål nå. Det blir spennende å se om det blir noe spurt bortom mot denne posten her, som gjør målpost på sjette. Ja. Og der er det Ståle. Det er nok Ståle. Jeg hoppet litt fram nå. Ja. Dette er Ståle vi ser nå på vei. Da skal løperne være inn på vei inn mot runding allerede. Ja. Så ser vi Kjetil også er på vei inn i sjettepost, mens Jon, Ulf og skal vi tro Stenrum. Vi har ikke noe GPS på Stenrum, men vi skal tro han også nærmer seg nå runding. Her har vi Jon på runding. Her har vi Jon. Bli og fløy. Han ser sånne mye krefter igjen. Men hva har skjedd? Har Stenrum måttet slippe? Ja, her kommer han. Her kommer Stenrum. Han er fortsatt bli og fløy, men... Han tenker at han bare har knytt sko i seg, eller... Ja, vi ser jo at han er halvannet minutt bak, så det slipper han ikke frivillig på dette forholdsvis enkle sjettestrekket. Det tror du ikke det er sånn. Her kommer da Christian gjennom bua. Ja. Så litt kjørt ut, gjorde han ikke det? Ja, en annen som kjørt ut er jo Kjetil her. Han måtte ta i gang passgangen oppover myra her. Og der ser vi at faktisk, jeg prøver Jon seg på ditt rykk ut fra, fra mathallen. Midt et rykk, så i hvert fall så stresser jeg Ulf litt. Ja, han lar ikke spise tygge opp, ikke sant? Fikk Ulf i seg så mye mat han trengte her. Dette blir spennende å se der. Fikk Ulf så mye mat han trengte der. Den mann her, han trenger ikke mat, men vi skal nok se at han setter seg ned og tar seg en der, ja. Setter seg ned til og tar en god munnfull eller to. Ja. Det er da spekker... Ikke en dårlig investering, det kan man da, altså. Nei, men ja, tok overraskende lite. Skal vi se da om han har noe på lager, mens vi også ser at vi får nummer 4 her. Det er Kjetil, ja. Nå er det nok et lite stykke bak nå, da. Tatt en del fra... Så skal vi tro GPS-sporet? Ja, men der så vi rutinen til Kjetil. Han hadde altså satt en liten bærepose av han på passering. Skal vi tro det var litt cola og litt annet igg oppi den her? Det er mulig det. Også kanskje litt skift, jeg vet ikke. Nei, han ser ikke sånn ut. Han løper altså uten super, denne haringen her fra Trøndelagen. Han, det var jo forholdsvis frisk oppe på Bosberg, så det å løpe uten super er tøft. Ja, det er modig. Mens nå ser at Ulf og Jon da er på vei mot, hva blir det, 8. posten? 7. posten. Ja, hvis du teller med runding så blir det 8. Men det er jo da på vei over vårløypa, og så har jeg vært innom vintervannet dem også. Nå Ståle passerer. Ja, vi ser at han mistet Øystein, tror jeg. Nei, Øystein var 2 minutter foran. Han var 2 minutter foran Ståle, altså nå 13 minutter bak, så det blir nok å gå tyngre for denne noe lettrente sørlendingen. Ja. Og her, hvem er det? Det er Bire. Han så overraskende sprek ut. Han har dratt opp tempo nå. Og Bire, da som vi så, tok jo dette veivalget om Tømmerdalen til sjette post. Spørsmålet, det lønte seg. Mens vi også ser at Dag kommer til passering, og her går det ikke fort. Han har også tatt 20 minutter fra Bosberg og inn til studenten. Og her er det dagens første... Er det brudd på gang? Bryter han? Ja, det kan tenke seg at han bare skal gå og hente noe skiftetøy. Ja, vi får håpe det. Hvis ikke, så er jo dette direkte flaut. Ja. Denne mannen bryter nok ikke. Han er jo kjent som Lias dødaren. Langesanskehungen. Erik Gustafsson. Der har vi altså de topp 10 etter runding. Mm.
første runden, og det er da, ja, omtrent som forventet. Spekkerud ligger overraskende godt an her, altså på en tredjeplass. God luke ned til Åkenhaug. Ja. Det er jo en liten oddsbom dette at Spekkerud ligger an til fallet. Det er helt klart, og det blir nok, det kommer nok til å stå mellom disse tre i tet her nå, alt tyder på det. Det skal mye til før Kjetil tar en 8 minutter på siste runden, men man vet aldri. Man vet aldri. Å gå på en sprekk på UAE, det har skjedd før. Da er vi oppe på Bosparøya for andre gang, dere. De skal altså opp på Bosparøya, helt fra studenterhytta nå, og de motbakkene opp fra Kvistingen til Bosparøya en gang til, Morten, de kjenner man nå etter jo, 3 timer. Har jo selv løpt denne andre runden, og altså, det er en vegg, og det skulle passe klatre etter godt. Her ser vi, det er Jon, altså, trollmann fra Os, kommer alene. Og det er jo utrolig fint driv på denne gutten etter 3 timer og 12 minutter. Ja, nydelige bilder det her, altså. Løper fortsatt etter 3 timer og 12 minutter. Skal vi se om han koster på seg en liten sjokoladebit? Nei, jeg har ikke tid til det. Ser jo litt ut som Quasimodo her, han står med camelbacken på ryggen, men han har nok lurt i det der, og han har ikke hele veien. Helt klart. Og der ga det ikke å tegne inn i gang, han bare løper. Her er det altså under 20 sekunder på holdt på sin standplass, på skriveplass. Det er kjempebra. Herlig. Og nå er spørsmålet, hvor blir det Ulf? Hvor lang tid går det nå før de neste passerer? Ikke det med pokalen, men nå passerte akkurat Øyvind Enger passering her, og han så ut som han skulle på en ny runde. Det kan bli meget spennende. Klarer Øyvind Enger egentlig for første gang å gjennomføre hu og hei? Tilbake til dere i studio. Svarer hvis ja. Og da står vi her spent og venter i målområdet på at første jente kom inn. Der passerte Gøril i bakgrunnen. Og i mål! Ja, da ser vi altså at første jente har kommet i mål på tiden 3.14, var det det? Rett over 3 timer, det er veldig bra. Her kommer Kristian. Ja, og her er det vi snakket om da. Her har altså Ulf fått det tungt. Kristian, han går og går, han kverner på, men vi ser han er 7 minutter bak Jon. Ja. Så det er helt klart at Jon har et gir de andre ikke klarer å følge, men spørsmålet er, hva skjedde Ulf? Ja, og hvor langt bak er han stender? Ja, dette blir utrolig spennende. Ulf som kjent tok jo ikke så mye mat på passering, og den sekken han så tynn ut. Ja. Men Stenerud nå, han har... Han har virkelig imponert meg. Ja, dette er helt klart overraskende, men likevel, altså denne gutten, han har hatt 1 timene sine. Han blir kanskje litt støtt av det du sier at det er overraskende, men i orienteringsløpet så har han virkelig vist hva han er god for i dag. Ja, det er jo først og fremst på ghetto-gymmen at Stenerud får da utspring for sine evner. Men vi så altså her, og her kommer Ulf, og han er gående. Ulf er kjørt. Han har tapt 9 minutter til Jon på ett strekk. Men allikevel nå så er det nedover, ned mot nest siste post her nå, eller andre siste post, og det å ta inn 2 minutter på Kristian, det kan... En røver som Ulf, da han har vært borte i disse situasjonene før, og jeg vil ikke si at Stenerud skal føle seg alt for trygg. Her ser vi myrene på vei nedover Elsetypta, ned mot Elsetypta, og hva løperne skal ut på. Ja, han er som sier her, det er jo ingen umulighet, men jeg liker ikke utviklingen i løpet til Ulf. Mens vi jo ser at da Kristian Grønvold spankulerer elegant gjennom veksling. Ja, da har vi fått besøk i intervjuzonen her av Kristian Grønvold. Kristian, du skal nå ut på andre runden. Hvordan har det gått så langt? Det er jævlig tungt. Det er faktisk kjipeste hua jeg har løft første runde på noen gang. Så jeg håper på at det blir litt snillere på andre runde nå, så kommer vi oss i mål. Vi får se, du får deg litt mat. Nå kommer Rasmus her, du må få luka det. Det var en sliten grønn hvis du så der altså, som jo, som han alltid gjør, har valgt å løpe med briller i det heller ryskete trøndeværet. Men har en liten ledelse på kameratgutta som de var sammen oppe på Bosparøya på... I femte post har rykket litt fra Rasmus og Janser. Vi får se hvordan det går. Ok, da har vi fått nytt besøk på passering her. Asgeir og Connor fra USA. Så vi kommer til å ta det på engelsk. Welcome to the arena, guys. How is this so far? It's going great. Yeah, we're getting lost in the woods. What can be better? Asgeir, do you agree? Well, lost and lost. I think we've found all the controls without any time loss, so quite pleased with that. We're a little bit unsure about some route choices, but I think we're pleased. And now it's on to the second round.
Yep, really looking forward to it. I got a really good partner to run with, and we're going to get some food in our stomach and keep on running. All right, great. Good luck. Thanks. Debuterer på ordløpet i dag, forresten. Hyggelig å se at også utenlandske debutanter kan nyte bymarken. Ja, takk til deg, Morten. Det er veldig bra at vi også får høre hvordan løperne litt bak i klinga også har det. Kjetil passerer her nå som nummer 4 oppe på Bosberg her for andre gang. 15 minutter bak. Ja, bare 6 minutter bak halvplass. Ja, her har det snitt en liten feil i resultatet. Det er vel Ulf da, som ligger nummer 3, som vi husker hadde en veldig negativ utvikling. Og det er spørsmålet er nå, kan Kjetil klare å hente Ulf? Mm. Ja, det er selvfølgelig Ulf som skal stå der som nummer 3. Her kommer Øystein, en annen froling. Ja, det er... Frolingene klarer ikke å hamle opp med turnierne, og de har noe trener ikke bra nok. Nei, må nok trene mer, ja. Må nok trene hardere. Helt klart, men husk jo da at det ble Frolseier altså i jenteklassen. Ja. Mens vi ser Vegard, som virkelig har fått opp dampen her nå, komme inn til en foreløpig sjetteplass. Ja. Han er rett bak Øystein. Dette blir nok, dette her blir nok en topp 5-plassering på Vegard. Vegard har hatt en veldig fin løpsutvikling. Han så på GPS-en her, han var på en ganske stor bom i andre post. Hva han drev med der, det vites ikke, men ryktene skal aldri at han tegnet en feil post. Men det å stå på allikevel med en sånn bom og... Og han ser sprek ut her, brukte ikke lang tid i posten her. Har dere fått besøk ned i intervjusonen her, Kristian Bredsen? Hvordan går dette så langt? Det går fint. Krampa ligger og lurer i høyre låret, men jeg skal klare å holde siste runden her. Ja, da kommer jo akkurat Marit Vala forbi her. Må du slå henne? Ja, hvis jeg klarer det, så skal jeg fornøyd da. Ja. Absolutt. Da ønsker jeg lykke til. Få litt mat. Ja, her ser jeg også Ståle Jelsen da på passering Bosberg-Heia, og vi snakket om jentene, at det ble Solseier der. En veldig spennende spurt, eller ikke spurt, langspurt-duell mellom da Gøril og Anne-Johanne. Mm. Anne-Johanne, som vi husker, har jo da nesten ikke trent siste ukene, har hatt en liten hvilepause fra sesongen, men er nå tydeligvis tilbake i godt gammelt slag. Denne Maren, som jo ble nevnt på forhånd her, hun har da valgt å løpe 2 runder og har derfor ikke vært med å kjempe om seieren da for jentene. Mm. Her ser vi Ståle som åpnet veldig hardt. Han leder jo i tredje post og har fått det litt nå på slutten, men holder seg inne topp 10 på en fin 7. plass. Ja, og vi valgte da å løpe med jakke med hette for å være på den sikre siden, mens nå ser at vi får jente nummer 8 faktisk i mål. Ja, Marianne er det. Veldig bra innsats av Marianne også. Og her kommer altså Steinar Fredriksen med kompani til passering. Vi får jo tro at de skal ut på en runde til. Ja, det får vi håpe. Vi har noen gang fått besøk nede i Mixtone her. Guro, hvordan gikk det etter Guro? Ja, det var tungt. Det var... jeg startet først ut, for jeg hadde snusket. Men så bommet vi på tredje post, fikk ikke kartet til å stemme i det hele tatt. Og så mistet man litt piffen, for da tok jo fellestarten igjen. Og så etter hvert så begynte det å bli krampe både foran og bak på leggen og inne i lår. Og ja, nei, så da, det var en kamp å komme seg i mål. Hørte jo på første post at det ble brukt mye energi på kakling, du og Sara. Tror du det kan ha gjort at det ble en ekstra tung hu og hei for deg i år? Jeg har løpt 4 før og kaklet minst like mye, tror jeg. Og har ikke hatt like mye kramper, så jeg tror ikke det har så mye å si. Men vi kaklet ikke like mye etter hvert, for å si det sånn. Det kan jeg tro på. Det går også rykter om at det er flere som har bommet på den tredje posten. Blant annet Torgeir Nørbeck. Så jeg er ikke alene? Du er ikke alene. Nei, men det var godt å gjøre. Men det er bra jobba, Guro. Takk skal du ha. For en dusj. Ja, det var Guro altså. Kom inn til en fin 9. plass i dameklassen. Her ser vi Jon er på vei opp mot Drevberget, men så har vi distansert Ulf her nå. Ja, er jo brutal denne 10. posten da, rett opp Drevberget, mens Jon nå ser at Kjetil, Vegard og Øystein kjemper om det som vel er en 4. plass. Ja, vi må jo tro at Stenerud er mellom Jon og Ulf der, eller kanskje Ulf har kommet inn på Stenerud, vi får se. Men... Stenerud skal nok ligge mellom Jon og Ulf. Ja, og her kommer Jon da på vei inn mot studenterhytta. Det ser jo elegant ut han kunne tatt en runde til. Han holder det gående, altså. Etter 4 timer og 10 minutter løping, dette er virkelig imponerende. Og et løp det står respekt av, altså. Ja, og hva går gjennom hodet til Jon og Harry? Hva går gjennom hodet hans? Han er nok først og fremst glad, tror jeg.
Og kanskje litt lettet også, i og med at han gikk ut veldig hardt allerede i fjor og sa at han skulle vinne. Der kom han inn i mål. Der kom han i mål. Da er det 4-12-0-0, og det er faktisk avgjort da altså. Jon, som lova, vinner årets Joaheimes. Her kommer noe overraskende, men det er likevel, han har imponert oss i dag. Kristian Stenner, og vi ser han har nesten ikke tapt Jon på slutten her. Ja, dette er imponerende. Her er vel Brynjar som passerer. Men det er Stenere som er interessant. Her kommer han inn 7 minutter og 46 sekunder bak. Da er det absolutt et bra løp av Stenere i dag. Han har altså holdt Jon fra Bosbergheia og inn til mål. Ja. Og nå er gutten sliten. Men det sier altså litt om... Her kommer Ulf også. Snakker om sliten. Men det var som du nevnte at lagrene til Stenere er nok såpass gode, ja, så han holder på slutten. Han holder distansen, og det er også imponerende. Det ser vi at kan ikke sies om denne gutten som da har tapt ytterligere 8 minutter. Da har vi fått besøk av vinneren av 2013 her i Mixzone. Gratulerer så mye med seieren, Jon. Tusen takk. Hvordan var løpet i dag? Hvordan gikk dette? Ja, det... På første post så gikk jeg på en ordentlig blemme, og da hadde jeg tatt det til ganske mange, men så samlet vi seg inn i andre post, og så har vi vært en bra gruppe ganske lenge, og jeg har liksom følt at det har gått greit. Jeg har liksom stresset liksom ikke med å få den få luke da, og gå ifra. Det var litt trivelig å bare kose seg litt da. Og så ble vi bare færre og færre, og i noen passering så var det jeg og Ulf. Og så kom posten opp mot Herbernheia, så dro Ulf litt dårlig, og det virket som han dro nesten rett på kvisten min, så han måtte springe ganske mye. Springe ganske mye lenger enn meg, da, så da fikk jeg luke, og siden har jeg ikke skjedd den. Nei, han bare kom til å lære meg. Han rykte at Stenerud var nummer to på Bosberg, ja. Faktisk, så Ulf har nå gått litt snett. Så ja, så det gikk egentlig greit, men jeg fikk det jævla tøft opp mot, hva heter det nå, sånn da? Revberget. Ja, Elfossen. Der begynte jeg å lure på om jeg helt enkelt skulle komme og greie å komme meg opp. Men så bare gikk jeg på og brukte hæren like mye som føtten, og da kommer du opp. Da kommer jeg meg opp. Ja, men gratulerer. Du har jo skrevet under på kjøleskapet hjemme at du skulle vinne Hua Hei i år. Ja. Og det gjorde du. Ja, det var godt, og det var viktig. Ellers så... Jeg vet ikke om hva følgene hadde vært hvis jeg ikke hadde vunnet, men det var noe greit å bare vinne og dytte alt vi til siden. Ja, nei, men bra. Gratulerer, Jon. Takk. En fornøyd vinner av Hua Hei 2013 der altså. Tilbake til dere i studio. Ja, takk for det, Morten. Det var et flott intervju med en lykkelig vinner. Ja, det er klart. Han hadde ganske mye å tape på å ikke vinne det her, så det var nok deilig å få sjekket den i boka. Her ser vi altså da at stillingen til slutt ble omtrent som det var ved Bosbra. Vegard da har jo løpt kjempebra på avslutningen og har vel løpt like fort som Jon og Kristian fra Bosbra inn. Vi så også et par juniorer hadde snekt seg inn i bunnen av topp 10 der. Ja. Ove Bårdsgaard og Nikolai. Da står vi med Vegard og Kjetil. Det ble tett oppgjort til slutt. Det var jo imponerende spurt først og alt, Vegard. Du så sprek ut oppe på Bosbra, ja. Jeg var sprek. Burde tatt Kjetil mer hvis jeg hadde tatt samme valg som han, tror jeg. Skulle bare hengt. Ja, for hva skjedde på slutten her? Har dere sett hverandre? Så du ryggen til Kjetil ut av noen poster, eller? Ja, så... Ja, jeg så han på vei til hit, i en tredjedel på strekk omtrent, og så dro vi forskjellig derfra. Ja, men jeg hadde mye høyere fart enn han på det tidspunktet. Ja, Kjetil, er det surt? Ja, det er jo litt bittert, men... Sånn er det. Jeg sprang bra, og jeg så henne aldri hele løpet, så plutselig står han, han jogget i mål 2 sekunder før meg i mål, så det er jo selvfølgelig litt bittert, men så er jeg fornøyd. Ja. Hadde du visst at han pushet på, var et minutt bak for eksempel en kilometer før mål, da hadde du hatt krefter nok til å ta de 3 sekundene? Jeg kunne ha løpt 3 sekunder fortalt, ikke jeg? Men det kan BJ også. Ja, det er bra. Ja, men du så også sprek ut oppe på Bosparra. Hvordan var løypa? Det var en fin løype. Det var tungt i året, men det er alltid det. Skal være det. Merket dere noe til hjertesjampakken? Den var ganske høy, 0,87. Hvordan er beina nå? Nå er de ganske vonde, men det var overraskende bra, egentlig mye lenger enn de pleier i år, så det var bra. Ståle, det går rykter om at du åpnet veldig hardt. Holdt det helt inn?
Ikke hele veien, men I alle fall til tredje post, kanskje nesten fjerde, ja. Mm. Jeg hørte du ledet I tredje post. Var det spesiell taktikk du hadde planlagt på forhånd, eller ble det bare sånn? Nei, jeg hadde egentlig tenkt litt på at det lurt å starte litt hardt, for man sprekker uansett. Ja. Men det ble litt, også, det var litt moro å løpe, da. Altså, ja, jeg skjønte det på vei til første post, da jeg ser på tempotrykket på klokka. Da. Ja. At det ligger på 3.30, da går det litt fort I starten, men det lov det. Det litt som Bjørn Dæhlie takter over det. Bare åpne så hardt du kan og se om du holder inn. Ja, kanskje. Det funker ikke like bra som Bjørn Dæhlie, da. Men jeg jævlig fornøyd. Ja, veldig, veldig bra. Du jo inne I topp 10. Var det 7. plass? 7. plass ble det totalt. Kjempebra, Ståle. Gratulerer med gjennomført Huawei. Takk. Nå gleder jeg meg til By Night. Nå jeg godt kjent. Jeg gleder meg også til det. Du får gå I bastua. Takk skal du ha. Ja, en fornøyd Ståle, så vi også. Det var mye snakk om denne Gjertsen-faktoren, og dette altså den Gjertsen-faktoren som baserer seg på den legendariske løypa fra 1965, som man forsøker å ikke legge hardere løyper enn den som var da. Skal vi prøve å få med oss premieutdelingen nå, så en fornøyd vinner Jon. Vinneren av Ja, det denne vandrestolen som går fra vinner til vinner, hvor man da får gravert inn navnet sitt. Ikke akkurat noe liten nett premien her, men god sitter I riktig sted. Det ikke bare lettvektere som har vært eiere av denne vandreklubben opp gjennom tidene. Det mye kjente orienteringsnavn som har innholdt denne vandrepremien. Det var vel det vi hadde fra hu og hei I 2013. Yes, da takker for oss. Ønsker velkommen tilbake I 2014.